Ja, takk, president. Jeg hører statsråden si at det er et godt kommuneopplegg. Når vi går inn i tallene, så står det at det er en realvekst på 0,7%. Det regner jeg med er riktig når det står i budsjettet. Man må faktisk helt tilbake til 2005. Jeg vet ikke, president, om det har noe sammenheng med hvor kommunalministeren kom fra den gangen, for å ha en så dårlig vekst i realvekst til kommunene. 0,75% var det i 2005. En realvekst på 0,7% er 900 millioner kroner. Til det har regjeringen øremerket sagt at man skal bruke 600 millioner på helt bestemte oppgaver, og man overlater en regning på 300 millioner kroner til kommunene for de ressurskrevende brukere. Da er vi på null. Og i det opplegget som nå er presentert, så har vi ikke hørt noen ting om eldreomsorgen. Betyr det at regjeringen mener at eldreomsorgen er bra ute i norske kommuner? Statsråd Mæland. Ja, president, jeg har redegjort for regnestykket når det gjelder kommuneopplegg. Det er altså et kommuneopplegg med frie inntekter på 2,6 milliarder kroner. Det dekker pensjon, det dekker demografi. Hva er demografi? Demografi er nettopp utgifter til økte utgifter til skole, til barnehage, til eldreomsorg, til flere pleietrengende. I tillegg kommer altså midler til rusfeltet, til habilitering, rehabilitering og til alle ordninger vi har på helsebudsjettet som nettopp skal gå til bedre eldreomsorg. Så for å svare på spørsmålet ditt, ja, det gjøres masse god eldreomsorg ute i kommunene. Det gjøres et fabelaktig arbeid, men det kan selvfølgelig alltid gjøres bedre, og her er kommunene de beste til å prioritere på sine områder der de har utfordringer. Aasrud? Ja, president, jeg er enig i at demografikostnadene dekkes i det opplegget som er presentert, men det betyr jo at det blir flere eldre som skal ha tilbud. Det sier jo ingenting om at man klarer å løfte tilbudet til de som er ute der. Og når man da i tillegg overlater en regning på 300 millioner kroner, fordi man skal gi tilbud til de mest ressurskrevende brukere, da synes jeg det er vanskelig å forstå at det er en satsing på eldreomsorg ute i kommunesektoren. For når kommunepolitikere sitter der, så er det jo eldreomsorg, skole og barnehage som er de store områdene. Og når man da er i utgangspunktet på null, før man da har måttet ta inn mindre inntekter fra eiendomsskatt, som jo denne regjeringen har sørget for at kommunene får mindre inntekter på, så vil det jo ikke bli noen grep. Så jeg ber president, statsråden forklare, hvor er satsingen på eldreomsorg i dette kommuneopplegget? Statsråd Mæland. Ja, president, jeg er veldig glad hvis flere kan betale litt mindre eiendomsskatt. Det er en skatt som rammer helt usosialt, rammer ikke en lommebok, det rammer et hus, og det rammer ikke minst mange eldre som bor i et hus, så det er jeg glad for. Det er altså slik at vi ikke bare dekker demografiutgifter på 1 milliard. Utover det er det altså 1,6 milliarder i økte frie inntekter. Så kommer alle satsingene på helsebudsjettet i tillegg. Det er altså et handlingsrom. Kommunene har hatt gode resultater de siste årene, og det er all grunn til å tro at kommunene vil yte enda bedre tjenestetilbud også neste år med det opplegget som vi har lagt frem.